For det første så er det et fabelaktig godt stykke. Det er et stykke som man liksom kan bare svømme ut i og leite og leite, og du blir på en måte aldri ferdig med det. For det andre så er det jo en fantastisk og veldig komplisert og veldig spennende skildring av en kvinneskjebne. Og egentlig ikke bare en kvinneskjebne, men to kvinneskjebner som står i kontrast til hverandre, Thea og Hedda. Og alle karakterene rundt Hedda er kjempespennende. Hedda er kanskje den ensomste av de alle. Jeg tenker at hun er et menneske som er sprut begavet, har veldig mange talenter, og har ingen mål. Har ikke noe sted å, eller har ikke funnet noe sted å bruke det, og gjøre noe med det. Og så tenker jeg også at det er et stykke som handler mye om kjærlighet. Og om alt det brutale som kan skje når kjærlighetsevnen ikke har grobunn eller får grobunn. Jeg tror jo at altså, hvem Hedda er, det lurer man fremdeles på. Og det jobber skuespillerne fremdeles med, og det vil man helt sikkert også se av den forestillingen som vi her lager. Vi leiter enda, og det er jo det som er spennende, for Ibsen lar oss få lov å leite. Hedda er vokst opp hos generalen, han hører aldri om en mor. Hun velger en mann som er vokst opp hos en tante, eller to tanter. Og jeg tror hun lyver når hun sier at hun bare velger sin Jørgen Tessmann fordi at de falt for et hus. Jeg tror det var et oppriktig forsøk. Jeg tror jo at det er Hedda og Eilert som kanskje var ment for hverandre. Og som kanskje som aldri kunne få hverandre, for jeg tror der er Hedda så redd. Der er det noe som er så godt i stykker inni henne. Og så setter Ibsen også da opp Thea som Heddas rake motsetning, som våger. Hun våger å elske, hun våger å ta store valg. Hun våger å være klissåpen, og våger å være sårbar. Og det blir jo også på godt og vondt. Men de to jentene, eller de to kvinneskjebnene, tenker jeg er, ja, det er Ibsen som balanserer ut med de to veldig forskjellige kvinnerollene. Jeg tror det har mye med Thea å gjøre, og ikke bare med at hun får henne til å våkne, men jeg tror det er en enorm sjalusi som ligger der. Altså ved møte med Thea, så er det jo, da ser hun jo også at Eilert har et annet sted å gå. Men ellers så tror jeg at det Ibsen gjør er jo at det er så sammensatt, ikke sant? Altså det er, du har Thea som både kan til dels vekke henne, til dels vekke sjalusien i henne, og til dels vekke faenskapet, som da blir et resultat av de to første. Men så er det jo møte selvfølgelig med Brack som pusher, og så er det selvfølgelig utviklingen med mannen, og møte med tante Julle, som er altså ekstremt provoserende, og som plasker inn i livet hennes og overtar, liksom. Så jeg tror det er sammensatt. Det tror jeg. Men jeg tror det handler kanskje også om, ja, en til dels en oppvåkning, men også at, igjen, at det også handler om ren, helt alminnelig sjalusi. Og jeg tenker også på en måte, er det helt uforståelig. Og på den andre siden så tenker jeg av og til, ja, men det er jo helt opplagt. Det er helt forståelig, det er enkelt. Man behøver ikke være professor for å skjønne det. Man kan bare være et vanlig levende menneske og kjenne seg igjen, for jeg tenker det er så mye å kjenne seg igjen her.